Samme som i går også, Mogi, hvis du har lyst til å skyte inn underveis, noe du fanger opp, noe du synes interessant å grave mer I, så skyter du bare inn. Robert, en greie vi har gjort med den podden her også, at alle får en liten gave. Ja. Så prøvde å gjøre det personlig og prøvde å gjøre det kult. Okay. Og så, det Erik Bergan. Ja. Til deg. Han har pakket den inn helt selv. Pakket den inn helt selv, ja. Ja, gleder meg til jul. Hvis det her stilen på innpakning. Skal jeg åpne den nå? Yes, kjør på. Ja, en stor takk til Erik for innpakningen der. Men det her var jo, det her kan jo, det var ikke en bok, skjønner jeg. Se her. Å, det frekt. Det frekt. Å, fy faen, det dritfrekt. Ja, det var jo helt fantastisk. Se på den. Den kul, ass. Ja, det var rått. Og det ja, Mogi, var hotellet. Moga har ikke sett den. Du har ikke sett den? Nei. Nei, se det. Det var hotellmann, det. Det I full fart. Favoritt transport. Ja, det helt metode. Nydelig. Og den skal lett på Insta. Ja, konge. Ja, konge. Den kan egentlig bare stå her. Den kan bare stå der. Det helt nydelig. Nydelig. Tusen hjertelig. Det kult, veldig kult å kunne prate med deg, og jeg vet jo, vi har møtt hverandre litt gjennom min tidligere jobb, da du var innom en tur, og så har vi hatt litt kontakt etter det, fått lov til å være her på Clarion I Bjørvika, og så låne litt space og lokaler til litt forskjellige ting, blant annet en fotoshoot I dag, ja. Som ble kul. Mm. Og mitt inntrykk av deg, bare starte med det før du forteller mer om deg selv, er jo at du en veldig åpen fyr. Du blir alltid møtt med et smil når vi møter deg, og det kult når vi kommer inn her også, så ser vi at du står og tar imot gjester og føler det veldig definerende for hvem du og hva du står for. Du også et viktig bidrag til kulturlivet I Oslo, føler jeg. Jeg føler alle kreative folk nesten I den byen her har vært borte I deg I en eller annen form. Så det sykt fett. Mm. Så jeg har lyst til å grave litt mer og bli enda bedre kjent med deg. For de gangene vi har møttes, så har det vært litt jobb, litt smukk, hyggelig. Og så har man på en måte gått videre med sine ting. Så det gøy å få gjøre et lite dypdykk I hjernen din og finne ut litt enda mer hvem du hva du står for, og hvorfor du så god I det du driver med. Da. Ja. For det jo kanskje Norges kuleste beliggenhet på et hotell. Ja, det tør vi å påstå. Ja, ja. Ikke sant? Ja. Da kan vi bare begynne med, hvorfor du god? Hvorfor du best? Best, ja. Nei, altså, jeg har I hvert fall en idé og en tanke om at jeg den beste versjonen av meg selv. Mm. Det liksom målet mitt da. Mm. Det mange roller man skal bekle I løpet av et liv, og jeg har lyst til å være den beste versjonen av meg selv til mine kollegaer, mine ansatte, til min sønn, til min far, til kjæresten min. Så jeg har liksom lyst til å være best. Sånn jobbmessig så vet jeg ikke hvor viktig det å være best på alt da, men jeg tenker at på grunn av den lidenskapen jeg har til bransjen, til jobben min, så har jeg nok, ligger jeg nok litt opp der. Mm. og det klart at vi har sagt at vi skal, altså vi I Champions League, og det der vi skal være, og da har vi nødt til å trene hver dag, og vinne hver kamp, og da blir man best. Ikke sant? Så har jeg blitt lært opp av de beste. Jeg har vokst opp og blitt har foreldre som jeg mener har gjort den beste jobben de kunne ha gjort. Og så jobber jeg med de beste folka. Mm. Og det trigger meg også til å stå på og være best. Ja, kult. Best team? Best team, ja. Ikke sant? Ikke noe tvil om det. Rått. Det veldig, veldig gøy Og du jo litt inne på det med dine foreldre og den oppveksten du har hatt. Men dra oss gjerne gjennom liksom, start, født og oppvokst til dagen I dag I en kort versjon. Ja, CV'en blir jo bare lengre og lengre. Ja. Det gamle man blir. Det rart. Jeg har født og oppvokst I ganske trygge rammer og gode omgivelser. Og I Trondheim, født og oppvokst der. Og født inn I en restaurant- og hotellfamilie da.
Og både far og bror har vært i bransjen. Så i familien så hadde vi 5 fagbrev. Og vi var bare 4. Så vi har liksom alltid hatt interessen og ja, hele familien hadde liksom så mye mat- og drikkeinteresse. Og mens jeg gikk skole, så jobbet jeg som kaffeskjenker i helgene på kafé. Og fikk da virkelig liksom følelsen på at det her, denne bransjen her er spennende, og det her har jeg lyst til å bli en del av. Da. Mm. Og da begynte jeg å studere og tok utdanning som servitør, og siden jeg så har jeg liksom jobbet meg opp da, fra servitør og ja, innom Håmester, restaurantsjef, og på Plaza så jobbet jeg til slutt som assisterende direktør, og så fikk jeg da bli direktør på eget hotell etter det da. Ja. Så det har liksom gått veldig slag i slag, har liksom jaget med karriere hele veien, ja. Og har, hva skal jeg si, flyttet til Oslo i 98, så har jeg liksom bodd lenger i Oslo enn jeg har bodd i Trondheim. Mm. Og det har vært mye karrierefokus hos meg da. Mm. Det har det. Tøft. Ja. En ting jeg har tenkt på, så sånn når du har den rollen du har her nå, med det hotellet, den beliggenheten, hva er neste steg? Er det noe du jager nå etter det her, eller er det få satt det her og bruke god tid her over tid, eller har du tenkt noe på det? Ja, altså i en alder av 16 så bestemte jeg meg for at jeg skal bli hotelldirektør, og det ble jeg jo til slutt. Så er jeg jo fornyet de målene underveis da. Mm. Det er klart man har jo et mål, altså jeg har jo alltid et overordnet mål, men det har endret seg litt. Og det er rett og slett fordi at det her jaget med å oppnå en karriere og få nok kompetanse og kunnskap er viktig for å komme et sted. Men så er det jo viktig å kunne nyte det også. Så det er målet mitt nå da, etter å ha vært gjennom en pandemi, så er liksom målet mitt nå å faktisk kunne nyte det med å oppnå resultat uten å tenke på hva er neste. Nettopp. Jeg hadde 9 adresser på 10 år. Ja. Flyttet mye rundt, inn og utland. Ja. Og det har vært en fantastisk reise som jeg ikke ville bytte ut. Exakt. Men nå er det på tide å kanskje kjenne litt på at nå er jeg på et veldig bra sted, og jeg har ikke det travelt med neste sted, neste arbeidsplass, neste team. Ja. Neste utfordring. Ikke sant? Neste prosjekt. Nå skal jeg faktisk nyte det med å være her og gjøre et litt sånn comeback etter pandemien. Ja. Nå skal vi tilbake igjen. Og vi skal ikke tilbake til der vi var, fordi den normalen som, vi skal ikke tilbake bare til en normal. Vi vil liksom vi skal lage vår egen nye normal. Mm. Og vi skal ikke la noen få diktere hva den nye hverdagen skal være. Og være med å skape det motiverer meg veldig mye. Og kult. Det er målet mitt akkurat nå. Kult. Det virker som du har fått tatt, du har sikkert løpt i mange år, og så virker det som du har tatt et steg tilbake og fått kanskje et nytt perspektiv på hva du vil videre. Jeg tror liksom pandemien har lært mye, og jeg ønsker ikke at denne podden her skal plutselig bli veldig mye fokus på pandemien, for jeg føler at vi må bevege oss litt bort fra den. Men det er klart jeg har lært mye, altså det har lært meg mye, og som du sier, stoppe opp og faktisk reflektere litt, og ta et steg tilbake, og prøve å nyte nuet er litt viktig. Så er det noe med å ha litt mer kortsiktige mål nå. Og sjekke av når de er oppnådd før man går videre. Kult. Spennende, jeg tror det er mange som kjenner seg igjen i det. Og vi skal ikke være en pandemi-fokusert greie i dag, men jeg pleier å ha sagt, altså, det som gjorde oss suksessrik i går er ikke det som gjør oss suksessrik i morgen. Nettopp. Og det er enda mer sånn tydelig nå etter denne pandemien, at vi har nødt til å være endringsvillige. Ja. Vi har nødt til å tørre å tenke nytt og være innovativ på en helt annen måte. Ikke sant? Fordi vi kan ikke legge oss ned med brukket rygg og synes synd på oss selv. Vi har nødt til å liksom virkelig
stå på og tenke nytt og ja, fortsette å pushe. Altså. Hvis ja. Ikke, så dør vi stille ut. Ja, helt klart. Tror jeg også det at det er så mye man har tatt for gitt før det her slo inn, så man kanskje får lyst til å steppe opp gamet enda mer på. Altså sånn full restaurant, DJ, du har hatt masse konserter nede her og sånne ting. Man var sånn, ok, nå har jeg mistet det et år, ja. Da skal jeg i hvert fall ja, helt sant. Dra på litt til. Ja, ja. Helt klart. Det er kult. Du er litt innom team, du er litt innom rollen som pappa, at du har barn. Hvordan tror du folk rundt deg vil definere deg som person? Nei, jeg tror nok at de vil nok definere meg litt forskjellig, for jeg er ganske sånn, ja, ikke helt forskjellig fra jobb og privat, jeg er ikke, men jeg prøver, altså man klær en litt forskjellig rolle da. På jobb så har man jo, har vi det veldig gøy. Jeg er veldig sånn, ja, det er åpent dør hos meg, og det er høyt under taket. Og en veldig kreativ person, ønsker å være veldig involvert i det som foregår. Og det settes pris på, men samtidig så er disiplin viktig for min del. Det er viktig at vi har sakene i orden, og at folk kommer til riktig tid og har respekt for andres tid, da. Det er viktig for min del. Så det er disiplin, det er orden i sysakene her, men vi skal ha det gøy. På privaten så er jeg veldig sosial og er med på det meste. Har litt sånn lakenskrekk, eller litt sånn, jeg skal ikke gå glipp av noe. Og det er jo bra, det tror jeg folk synes er veldig fint. Og så er jeg den personen som folk kommer til når de vil vite noe om vin eller restauranter eller mat eller den biten der. Absolutt. Det er kult. Ok, vi var litt inne på det i sted med målsetninger, neste steg og så videre. Nysgjerrig på hvordan du jobber, hvordan en sånn prosess er for deg med å bryte det ned. Jobber du delmål hele veien? Er det noe stort du strekker deg etter? Hvordan gjør du det? Har du en årlig sit-down der du bare sånn, ok, 2020. Ja, var nysgjerrig på hele prosessen din egentlig? Ja, nei, altså, jeg tror nok at vi blir jo lært opp til å sette mål for neste år. Og det er vi blitt vant til, at vi vil sette opp prognoser og budsjett og klare mål for neste år, og aktiviteter som støtter opp under det. Men jeg jobber også litt på en annen måte, at jeg er veldig fokusert på å ha delmål. Og så er det, for min del så har jeg jobbet i så mange år da, med å ha mål, og prøve å oppnå noen ting, at jeg har innsett det der med å sette litt tøffe mål, det er viktig. Men vi skal ikke glemme at vi skal ha det gøy på veien. Og når vi treffer et mål, da, så skal det feires. Og vi skal virkelig kjenne på at fader, det her har vi klart sammen, ja. Før vi setter et nytt mål. Ikke sant? Og at det ikke liksom blir bare at vi kaver etter et mål hele tiden. Så jeg liker å sette mål sammen med teamet, så at det ikke blir bare en sånn ting som de får tredd over hodet. Så delmål er viktig for min del, så at vi liksom ikke bare har et stort overordnet mål, som er bare en visjon. Det er superviktig å ha en visjon, men vi må ha delmål under, som er litt mer kortsiktig, så at man vet om vi er på riktig vei, da, og at man kan sjekke av underveis. Det virker som du har mange ting her som bygger opp under det å skape en god arbeidskultur, da. For du har en disiplin i bånd som er viktig for deg, som gjør at du legger premisser om for deg selv og andre ansatte. At vi møter opp på tid, og vi gjør det vi skal gjøre, og så videre. Du snakker veldig mye om det å ha det gøy, og du snakker også om det å feire. Fordi ofte, som jeg tror mange kjenner seg igjen i, så er det på en måte at du når målet, og så vet du at ok, nå har vi nådd målet, men da vet du at det kommer et nytt mål i morgen. Men det å ta den foten i bakken da, og high five og skåle, ja. og det er moro. Og alt det her fører jo til veldig god arbeidskultur da. Ja. Er det noe du liksom bevisst skriver i stein og jobber med? Ja.
Det er klart, kultur er jo, vi vet jo hva Petter Stordalen tenker om kultur, og hvordan han har jobbet med det. Så det ligger jo liksom i vårt DNA, da, at vi skal ha en bra kultur. Og den bygges jo liksom sammen med de ansatte hver dag. Det er jo liksom ikke noe som blir bestemt på et møte, eller vi leier ikke inn i en konsulenttjeneste og bestemmer hvordan kulturen skal være. Så det jobber vi jo med hver dag. Arbeidsmiljø er viktig, for jeg mener liksom alle yrker kan være dønn kjedelige. Hotell kan også være kjempekjedelig. Å sjekke inn og ut gjester og vaske rom og servere frokost og den biten der kan være kjempekjedelig. Og min jobb kan være kjempegør hvis det er bare det hverdagen består av. Men det er et valg vi tar. Ja. Og vi har valgt at vi skal ha det jæklig gøy på jobb, og da må vi gjøre litt ting annerledes enn det som er standard. Ja. Og det står liksom skrevet i samtlige planer og strategier vi har, at det her med arbeidsmiljø, kultur og ha det gøy på jobb, det er viktig for oss. Og nevner det så vidt i innledningen, og det også bygger veldig opp under kultur, det om at det er du som står der nede og tar imot folk. Det viser, det er jo et signal. Ja, og det er klart at det gjør jeg jo ikke hele tiden. Dessverre skulle jeg gjerne ha gjort det mer, men det er klart jeg dedikerer en del av arbeidsdagen min på å være blant gjester, og også blant ansatte. For det er på den måten man får, det er på den måten man skaper kultur og er med å bygge kultur, men det er også den måten man da får høre litt mer fra de ansatte hvordan de egentlig har det på jobb. Da. Man kan høre også om de problemer som er på rom, ikke sant? Altså hvis det er et rom som har litt suselidig ventilasjon og sånn, så skal jo det skreves en ticket om det, og det skal komme til vaktmester, men det er ikke alltid det skjer. Og da kan det være at det blir snakket om det, og da kan jeg plukke det opp og ta action deretter. Eller kan hun jenta som jobber i housekeeping, som var så smilende å bli, som har mistet litt den der piffen, jeg kan altså få vite at hun slutter å smile på jobb fordi at hun faktisk ikke har det greit hjem. Ja. Og at jeg da får muligheten til å høre om det og ta action da, det er viktig kulturskapende, men det er også viktig sånn arbeidsmiljømessig å ta vare på sin ansatte på den måten. Da. Ja. Jeg tenker også i forhold til tillit i en samtale med ansatte også, det er lett for deg å sette deg inn i deres hverdag, fordi du tar del i deres hverdag. Du har jo, det er sikkert mange ledere som på en måte sitter på et kontor eller ikke har den tilstedeværelsen, og da blir forståelsen mellom ansatt og leder vanskelig, da, for det er to forskjellige verdener. Du kan si, ja, jeg skjønner det. Jeg har opplevd det, eller jeg har gått gradene, ikke minst. Ikke sant? Ja, og det er et godt poeng, og det ufarliggjør også min rolle litt. For det er klart at for enkelte så kan en sånn direktørstilling eller en lederstilling virkelig sånn farlig, og det ufarliggjør det litt at de faktisk tør å kun snakke med meg eller komme til meg hvis det er noe. Ja. Og det er viktig. Ikke sant? Tøft. Har du noen prinsipper eller verdier som hjelper deg i det daglige? Respekt. Jeg har stor respekt for det ansvaret jeg har fått, og de arbeidsoppgavene jeg har. Men jeg har også stor respekt for alle som står og jobber hver dag på gulvet. Han i oppvasken, og hun som vasker rom, og de som står 8 timer i resepsjon, og bartender, servitører, hele gjengen. Altså, jeg har stor respekt for den jobben de gjør, og det de bidrar med til teamet. Så det er, og det her med å utvise respekt for alle, det er en viktig prinsipp for min del. Det merker man på det også. Ja. Man gjør det. Ja, hyggelig. Og ref innledningen min også med at alle kreative folk i Oslo omtrent har kjennskap til deg, eller et forhold til deg på en eller annen måte. Det viser jo at du møter alle med respekt. Da. Og igjen, som ikke minst bygger opp under kultur. Ja. Ja. Ja, og det er litt tilbake igjen at jo, det har med respekt å gjøre, absolutt, og jeg synes alle fortjener den respekten. Men det har også veldig mye med det her med å ha det gøy på jobb også. Fordi jeg har lyst til å være delaktig i bybildet, fordi at jeg vil at folk skal komme til oss. Jeg vil ha fotografer og artister og
kulturlivet her og henge, fordi vi ønsker og vi har det mye synergier mellom de bransjene, og vi kan gjøre mange ting sammen. Og når vi skaper events eller gjør happenings, så gjør vi jo naturlig nok det for å få gjesten sin del. For det skal være gøy å bo her, det skal være interessant å bo her og komme til oss. Vi gjør det for å få omsetning og profit. Klart. Men vi gjør det også for de ansatte. Fordi at vi har sagt at hos oss skal det være gøy å jobbe. Og det er litt gøyere å jobbe på et hotell hvor ting skjer. Det er kulere å jobbe på et hotell hvor Matoma har konsert på takterrassen, eller Royan har en intimkonsert i barn. Ja. Og det er det vi ønsker å oppnå. Derfor er jeg liksom veldig åpen og fleksibel når noen har lyst til å finne på noe. Så har vi lyst til å leke, da. Ja. Og det er kult, og det er en deilig mashup her også. For du har, som du sier, DJ'er på taket, men du har også Munch-kunst i andre etasje. Og kort vei til masse kultur også. Ja. Så jeg tenker at det er en god mix av folk, da. Ja. Og det blir jo gjestene også, da, sikkert. Ja, absolutt. Og det er klart, vi har jo sagt at vi skal være et nabolagshotell, og det er vi i aller høyeste grad. Her er dørene åpne, og alle er velkommen inn. Og vi blir ofte omtalt som en sånn kunsthotell, og det er helt supert, fordi vi har mye kunst. Men vi skal være mye mer enn bare kunst i form av avdøde billed hva heter det, gamle malere. For oss er det viktig at kunst er så mye, da. Kunst er mat, det er musikk, Det er poesi, altså det er så mye, og da er det viktig for oss å kunne ha hele det spektret. Og derfor jobber vi også mye med kunst og kultur, i og med at vi er i den bydelen vi er i. Har du et tydelig turning point i livet ditt, eller har du mange hendelser som har utviklet deg? Nei, jeg tror man blir et produkt av ulike ting som har skjedd i livet. Jeg har ikke ett turning point, men jeg tror det er liksom litt tilbake til det jeg sa i sted, at etter man har flyttet veldig mye og opplevd veldig mye og har liksom jaget etter en karriere, så er det som kanskje et turning point for min del når jeg da flyttet tilbake til Norge og begynte å jobbe i Nordic Choice. Og har nå i de siste årene da funnet at jaget etter en karriere er ikke like viktig. Det er like viktig for min del å utvikle meg og de rundt meg, og skape resultatet der jeg er nå, og nyte det. Og bære frukter av det man har høstet, ja. Så at man ikke bare løper videre til neste prosjekt. Ikke sant? Mm. Bra. Har du noen forbilder? Og hvorfor, eventuelt? Forbilder, ja, det er sikkert litt sånn klisjé å si sin far, men det, i mitt tilfelle så er det sånn, han er forbilder. Jeg blir med på den klisjéen, ja. Ingen fare. Det er han sammen med min mor, da, som har oppdratt meg, og litt sånn grunnleggende verdier, og skapt den personen som jeg er i dag. Men hans lidenskap til bransjen, og til mat og drikke, og gjesteservice, så det er ingen tvil om at han er et forbilde. Det har jeg tatt med meg. Ellers har jeg veldig mye sånn mikroforbilder, hvis det er noe som heter det. Men jeg har sånn hva heter det? Jeg er dårlig på norsk i dag. Hverdagshelter. Og det er kanskje vel så viktig for min del, altså, og det kan være læreren. Som bruker mye tid på barn, som gjør en bra jobb, men gjør en viktig jobb. Å forme barna som er der ute, synes jeg er utrolig viktig, så det er stort forbilde for min del. Og de som jobber i helsevesenet, som er i frontlinja hver dag, de er også forbilder. Så jeg har veldig mange forbilder, sånn i mikroforbilder. Ja, små doser inspirasjon som kommer her og der. Ja. Så blir jeg veldig sånn liksom Bob Marley, liksom. Altså, når jeg hører litt hans musikk, og begynner å lese om Bob Marley, så blir jeg litt sånn rørt. Ja. Ikke sant? Og det så jeg har også et stort forbilde. Ja. Måten ikke han bare
sang om om de temaene han sto for, men han jobba faktisk hardt med det. Eller jobba hardt for det, og det synes jeg sterkt. Så mange forbilder egentlig. Bob Marley er faktisk en av mine store, altså. Ja, sier du det? Ja. Okay. Jeg også blir veldig inspirert i det daglige. Ja. Og nå er jeg heldig å få snakke med masse kule folk i tillegg også, som gir meg masse. Men Bob Marley er helt, helt der oppe. Ja. Jeg fikk et bilde malt, og da er pappa og Bob Marley. Og så sier du det? Blant to av de, av flere personer. Ja, ja, ja. Så, men Bob Marley er fin. Ja. Var. Ja, 36 år bare. Ja. Alt for kort levetid, men han har gjort mye. Ja, helt klart. Ja. Tror du det er noen fellesnevnere mellom folk som er best? Ja, jeg tror lidenskap er essensielt. Jeg tror hvis man ser på den lidenskapen ulike mennesker har til det de holder på med, så tror jeg det er en fellesnevner. Du må være dedikert, du må jobbe hardt for å klare det du ønsker å oppnå, og uten lidenskap og uten en sånn dedication til det du vil oppnå, da klarer du ikke å bli best. Jeg bruker liksom Messi ofte i når jeg har foredrag eller kurs for ansatte eller for andre, at se på Messi liksom. Han er verdens beste. Det er sikkert noen som diskuterer om han er eller ikke da, men han er i hvert fall ganske langt opp der. Ja. Men allikevel, hva er det han gjør hver dag? Han trener. Ja. Han trener flere ganger om dagen. Ja. Og det gjør han fordi han har en lidenskap til det han holder på med, men han vet at hardt arbeid, det må til for å oppnå de resultatene. Mm. Og det, så det tror jeg er en sånn fellesnevner. Ja. Det er en artist som heter Tesh Sultana, en australsk artist. Mm. Multikunstner som spiller 20 instrument. Hun er så hardt arbeidende, og hvis hun ikke har jobbet så hardt, så har hun vært drug addict, for det var hun, men hun kom seg ut av det, og har heller ikke klart å gjennomført og komme så langt som hun har da, uten å ha lysten, være sulten og ikke minst jobbe hardt. Det må du gjøre for å kunne oppnå resultat. Tror du den dedikasjonen kommer fra en eller annen kamp, eller at det er noe underliggende der? Ofte så er det jo en turning point som kanskje gjør det, men jeg tror nok, og man er jo ikke født med den lidenskapen, det er jo noe som, det er en inspirasjon du får gjennom miljøet du er i. Mange motiverte mennesker ut der, men det er de som blir inspirert av noe eller noen, det er de som virkelig får det der brennende ønsket og kommer lengre da. Ja, klart. Så du tenker at det må være en ytre faktor i en eller annen form, altså en inspirasjon, lidenskap som du blir påvirket av? Ja, det er ikke noe du er født med. Nei. Kult. Mm. Det er det svaret jeg jakter på. Så det er kult å høre dine tanker på det. Kult. Vært mye fotball i barndommen? Fotball i barndommen for deg? Du, ja, jeg spilte fotball, mye av det. Men så var det jo, man måtte ta et valg om man skulle fortsette å spille på det nivået, eller om man skulle jobbe og gå skole. Ja. Så da var jeg nok ikke god nok til å satse all in, så da ble det heller mer som en hobby. Ja. Og det er det jo fortsatt en dag i dag. Ikke sant? Så det går mye fotballprat hjemme. Ja, og referanser. Hæ? Og referanser i jobbsammenheng. Ja, det blir det også. Ja, helt klart. Når du bodde i utlandet, hvor var det du reiste, og hva jobbet du med da? Jeg jobbet som hotelldirektør i utlandet også. Ja. Så jobbet i Irland. Ja. Drev et spa-hotell der. Ja. Så gikk ferden videre til Slovakia. Ja. Bratislava. Ja. Av alle plasser. Og drev et hotell der. Kult. Så studerte litt i New York innimellom for å få litt påfyll på kompetanse og utdanning. Ja. For det ble sånn veldig mye for min del, og ofte i den bransjen her så blir det sånn at man løper fort og så jobber hardt, og så får man muligheten til å utvikle seg innenfor samme hotell eller samme kjede, og så jobber man bare. Og jobber seg opp. Og da er det viktig å få litt påfyll. Og det anbefaler jeg alle å gjøre, og
ikke, jeg synes det fantastisk at vi i en bransje hvor vi kan jobbe, jobbe oss opp, ja. Og tilegne seg kunnskap og kompetanse i form av erfaring, men, mm. men det viktig også å ta ja, stoppe litt opp og få litt litt utdanning også. Mm. Mm. Klart, bra. Hva er den største feilen du har gjort? Hvor fikk du noe ut av det? Største feilen, ja. Skal jeg sitte her og late som jeg ikke har feil? Nei, man gjør jo ganske mye feil og går på trynet innimellom. Men jeg tror sånn, det jeg har lært mest av er å ikke reflektere. Utdypende. Ja, altså at man da løper så fort hele ja. Tiden. Ja. Og at man da glemmer og reflekterer over hva er det som egentlig har skjedd nå, mm. hva kunne jeg ha gjort annerledes, mm. og hvis jeg gjorde det på den måten, hva ville det ha ført til? Mm. Det har jeg aldri tatt meg tid til å gjort. Nei. Og det er den største feilen, tror jeg. Ja. Mm. Har du noen hva skal man si, altså klarer du å lettere arrestere deg selv på det nå, har du et eller annet system eller en magefølelse eller nei, ja, det er jo rett og slett bare en øvelse det, å faktisk ta seg litt selv i nakken ja. Og faktisk ja, bruke tid på å reflektere for det er uhyre viktig, man kan lære så mye av det ja, helt klart mm. Alright. Hva ligger i loopen hos deg fremover? Nevnte jeg vel litt innledningsvis at nå skal vi ha et comeback. Mm. Og vi skal ikke sånn tradisjonell comeback komme tilbake der vi var, men vi skal være en forsterket og forbedret utgave. Mm. Som sagt, skape vår nye normal. Mm. Og vi har masse ting på gang. Vi har et nytt samarbeid som blir offisielt i løpet av september måned, som blir jækla spennende, ja. Nytenkende opplegg, som jeg ikke kan si så mye om, men det er en nyoppstartet selskap som ble formet nå i fjor, på grunn av den situasjonen man var i, som vi kjører på med, så det blir kjempegøy. Vi skal ha en del events og happenings også. Fortsatt under visse restriksjoner da, dessverre. Men sånn er det jo. Vi får forholde oss til det. Men det er mye som skal skje før jul, og vi har stor tro på at 2022 skal være året hvor vi virkelig skal sette oss på kartet i Europas sammenheng. Kult. Mm. All right. Jeg må nevne en ting til, ja, ja. Fordi det vil få en stor påvirkning for oss lokalt på hotellet, men det vil få en stor påvirkning for Oslo, for Norge og for Europa. Det er at Munch-museet åpner i oktober, og vi skal være en del av det. Vi er en samarbeidspartner med de, og vi skal være med og bidra der vi kan, og vi har stor tro på at det vil bidra veldig positivt til Oslo og til Norge. Ikke sant? Mm. Hvor er det folk kan følge med på den utviklingen og det som skjer i september? Du er veldig aktiv på Instagram, Robert Holand på Instagram. Er det noen andre steder du vil... Ja, hotellets kanaler da, på Instagram og sosiale mediekanaler generelt, både Facebook og på Instagram. Der vil vi legge ut det som skjer. Ja. Spennende. Gleder meg veldig til å se. Ja. Det jeg sitter igjen med etter den praten her, er at jeg må stoppe opp og begynne å nyte. Jeg er forholdsvis god til å nyte hjemme, men det har blitt veldig sånn, jeg drar hjem, og det er min zone til å slappe, og det er kjempeviktig. Men jeg glemmer å nyte på jobb, for det er alltid neste prosjekt. Ja. Alltid neste prosjekt. Mm. Kanskje det er en reise man må ta, og erfare og lære av selv. Mm. Det får tiden vise, men ja, Mogi, du sitter og ler. Så det, da tar jeg at det,
det stemmer. Kjenne seg vel litt ja. Igjen i neste prosjekt hele tiden. Hva neste prosjekt vårt egentlig? Klokka halv fem så skal det er neste prosjekt. Ja. Ja, men det er en viktig lærdom. Og det er også noe man sier til seg selv ofte, og så glemmer man det. Mm. Mm. Så kanskje ta meg selvrefleksjon også da. Ja. Ja. Mm. De to. Nyte, selvrefleksjon. Ja. Kultur, det er en evig prosess. Det må man alltid bygge, helt klart. Ja. Altid ta utvikle seg litt der. Mm. Bra. Hvis du hadde møtt en ung Robert Holand i Trondheim nå, hva hadde du sagt til han? Mars 2020. Stikk av, ta med deg beste vennene dine og de nærmeste, og bare reis på en øde øye, og vær bort et år. Neida, jeg ville ha sagt vær mer nysgjerrig, les mer, og ikke vær så hard mot deg selv. Mm. Ja. Kult. Mm. Robert, veldig hyggelig å bli bedre kjent med deg. Jeg føler meg trygg på at våre veier krysses igjen. Det håper jeg virkelig. Ja. Konge, takk for praten. Takk i like måte.